I dag er omtrent alle som har hund i her i området på sånn klubbmesterskap. Fuglehund. Så i dag får vi fjellet for oss selv. Enfell! Bra, så flink du var! Bra, Enfell! Her! Nei, hei! Hei! Her! Nei! Enfell! Kom her, du! Kom her! Sett! Enfell! Enfell! Se her! Apport! Bra, Enfell! Kom her! Enfell, kom! Bra! Kom igjen! Kom her! Bra! Så flink du var! Jakob! Jakob! Bra! Så flink, Enfell! Ja! Her! Bra! Så flink du var, Enfell! Ja! Ja, så flink! Kom igjen! Apport! Apport! Enfell, apport! Nei! Kom igjen! Apport! Bra! Så flink du var! Ja, så flink! Her! Apport! Enfell. Nei, apport. Bra, bra. Og her, kom her. Nei. Bra. Du, bra, Enfell. Bra. Du fant jo rype. Herregud, for det bra standet der var. Åh, det der var rått. Bra, du. Men du må ikke springe etter. Nei, jeg skjønner jo det der. Det var jo sykt vanskelig. Ja, det var vanskelig. Det er de sette seg og rett der borte. Det var det artig, hæ? Yes, herregud for en bra start. Det var jo... Åh, det der var en bra stand, Enfell. Veldig, veldig bra situasjon. Herregud, yes, det der var godt. Uff, det der var en rå situasjon. Yes. Akkurat kom den opp i høyfjellet her, og så... Bråstopp, og bare 15 meter foran meg. Og blir stående, så jeg tenker, ja. Han spenner på meg det jeg har, og går bortover til å avansere, og... Så, Enfell her. Enfell, bare vær her, du. Avanserer frem, og bombestand. Sitter tre fjellryper. Og så fløg de jo 30-40 meter og sette oss igjen, så hun gikk jo inn i ny stand, men... Nei, man kan jo la hun bli for heit. Enfell! Her! Vær her! God start. Kanskje blir en bra dag det her. Enfell. Enfell. Ja. Ja. Men der, ja. Der snikker hun seg. Ja, var det mye god lukt. Turen over, nå er jeg på tur hjem. Det var jo en kald fornøyelse, men det var utrolig artig å se Enfell når hun er ute i søk, og det virker som hun har så sinnssykt god nese. Plutselig snapper opp lukten, så er det bare rett på
skikkelig bombestand. Åh, jeg har jo trengt litt å rampe litt, men ja, hun er noen kvalp enda, en liten kvalp. Så satser på at det der får vi luka bort etter hvert. Det ble noen rype, og noen fine situasjoner. Sikkert litt lærdom både for hun og meg. Så, bra dag.